seier og 2 mål I dag. Du må si litt om hvordan denne kvelden her var for deg. Ja, fantastisk kveld igjen, historisk kveld igjen, og ja, hva det å si? Det sånn som alle tenker, det historisk og det helt fantastisk for alle sammen. Jeg så deg I pausen og så at du var litt irritert for at du ikke satte den rett før pausen, så går du rett ut igjen og banker den opp I vinkelen, og det bare eksploderer på stadionet. Hva det som går gjennom kroppen din der? Nei, det igjen, som jeg sier, helt fantastisk og mye følelser sånn, så det stort. 4 mål nå etter 2 kamper, var det du drømte om på forhånd? Jeg forventet skåremål, det gjorde du også, så det tror jeg hele verden gjorde, men 2 I hver kamp, hvis jeg ser på snittet mitt, så taler det jo mot det, så jeg lever jo egentlig, starter alltid egentlig med handicap, så jeg ligger fint an. Og så må du si noe om slutten her, når vi setter oss ned foran det norske folkehavet, den opplevelsen der. Det var sjukt med roing og div, så det var stort, rett og slett.